Allerede 4. august kunne man se de første krigsfangene i Nord-Norge. De kom mange. Allerede 1. mars året etter rullet det første toget inn i Mo i Rana. På toget satt sjefen for de tyske styrkene og Vidkun Quisling. 92 kilometer av Nordlandsbanen fra Mosjøen til Mo i Rana ble erklært åpnet. Falkenhorst delte ut Adolf Hitlers bok Mein Kampf til norske arbeidere. Inni lå det en hundrelapp. Det høres kanskje lite ut i dag, men under krigen kunne du kjøpe 200 brød. I mellomtida sulta tusenvis av krigsfanger som jobba med Nordlandsbanen i hjel. Og Nordlandsbanen trodde du kanskje stoppa på Fauske, men det strevsomme arbeidet over Hamarøya var allerede godt i gang. Og mange kilometer med skinner og tunneler lå nærmest ferdig mot Tyskland. Men regjeringen og verden må rive jernbanen over Hamarøya. Det fortsatt handles på stedet.